Det vi skal se litt på nå, det er farger. Farger brukes jo mye i sånne hypertekstdokumenter. Fordi vanligvis så blir de vist på en eller annen skjerm. Og den vanligste måten å fortelle om farger på først på, det er enten at man forteller om hvordan man kan sette farger på skrifta, eller hvordan man kan sette farger på selve sida. Hvis vi først tar bare og så viser sida i Chrome her, så ser du at bakgrunnen, det som er bakteksten her, det er helt hvitt. Hva skjer hvis jeg endrer fargen til bakgrunnen? Hvordan gjør jeg det? Det må du gjøre inne i bodyen. Og for å bestemme bakgrunnsfargen, så har du en tekst som heter BG-kolor. BG-kolor er lik. Og bakgrunnsfarge, eller farge i det hele tatt, det kan enten skrives inn med et stikkord for en farge, eller med en fargekode. Så vi skal først bare bruke et stikkord for farge. Vi kan si at bakgrunnen skal være grønn. Bakgrunnen skal være grønn. BG-kolor er grin. Hvis jeg lager det nå, og så viser det, da ser du at hele sida blir sånn mørkegrønn. Men mørkegrønn på svart, det blir jo kanskje litt sterkt, sant? Så i stedet for green, så kan jeg jo skrive light green. Light green. Vi ser om det virker. Ja, så ser du at sida ble lysegrønn. Du kan ha blue og light blue. Se på det. Lyseblå. Og så har du sånne... Du har mange fargekoder, altså fargeord for vanlige farger som brukes på nettsider. Det finnes oversikter over alt det der. Den andre måten å sette farge på ting på i HTML-dokumenter, det er å bruke koder. Og det vanligste er å bruke det som kalles for heksadesimale tegn. Og heksadesimal, det betyr at man bruker 16-tallssystemet. Og 16-tallssystemet, det er sånn her. Sant? Du har først alle tallsystemer starter med 0, og så 1, og så 2, og så videre, sant? Og så kommer du til 9. Og det er da det som vi kaller for 10-tallssystemet. Det er tallsystemet som vi bruker til daglig, vi mennesker. Men i det heksadesimale tallsystemet, så fortsetter tallene helt frem til 15. Og i stedet for at det kommer et nytt tall, da, så kommer den første bokstaven i alfabetet som er A. Så kommer B, og den siste blir F. Så A er lik 10. Mens B er lik 11, og F er lik 15. Og for å skrive 16 da, så skriver vi 10. 10 er lik 16. Så det er et helsikas system, kan du si. Men det er ikke så veldig vanskelig å skjønne. Så for å vise nettleseren at det tallsystemet vi skal bruke er det heksadesimale, så skriver vi inn den her koden, som betyr nummer på engelsk. Den får du frem ved å trykke på Shift og 3. Og heksadesimale koder består av par av tall. Sånn, så vi har to tall her, så får vi to tall til, og så får vi to tall til. De to første tallene, de forteller hvor mye rødt det skal være. De to neste tallene forteller hvor mye grønt det skal være. Og de to siste tallene forteller hvor mye blått det skal være. Rødt. Andel av rødt i fargen, andel av grønt i fargen, andel av blått i fargen. Dette har med blanding av farger i lys å gjøre.
så det blir etter hvert ganske sprøtt. Men du kan si, la oss si at vi ikke skal ha noen farge i det hele tatt. Ikke noe rødt, ikke noe grønt og ikke noe blått. Da blir fargekoden 00000. Hvis jeg lagrer det der og viser det, så blir hele nettsiden svart. Og svart, det er jo det vi får når vi ikke har noe lys. Og vi får en linje her som er hvit, og så har vi en tabell med noen hvite eller grå linjer. Teksten er borte vekk. Så det er det som skjer hvis det ikke kommer farge fra noen, eller lys fra noen av de her fargene her. Men hvis vi slår på full farge for alle de der, så FF, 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 de største tallene vi kan få, så vil du få hvit bakgrunnsfarge. Så hvis du slår på alle lysdiodene, kan du si, så vil bakgrunnsfargen bli hvit. Hva hvis jeg bare har FF og så 00000? Det vil si at bare de røde lysene er skrudd på, og de er skrudd på full styrke. Da blir bakgrunnen helt rød. Hvis jeg gjør de tallene litt mindre, i stedet for FF, så la oss si vi skriver 10, altså 16, og utfører det. Så ble det fortsatt svart. Så. Men la oss skrive FC da. Og utfør, og da får vi en litt annen rød farge. Så lenge vi bare bruker de to første tallene der, eller to første plasseringene fargekoden, så vil vi bare bruke rød farge. Men hvis vi lar de to røde der være null, og så bruker de to i midten i stedet, så vil det vi får være grønn farge. Så hvis jeg setter FF der i stedet, og så utfør, så vil bakgrunnen bli grønn. Og hvis jeg tar de bort, og så skriver FF på de to siste plassene, så, siden du ser at det står blått der, sant, så vil fargen bli blå, mørkeblå. Men hva skjer hvis jeg kombinerer? La oss si at jeg tar full farge på rødt og full farge på blått. FF på rødt og FF på blått. Utfør. Ser du at du får en lilla farge på dokumentet. Man skulle tro at når man blandet rødt og blått, så fikk man fiolett. Ja, det er vel greit, men la oss nå blande grønt og blått. FF på grønn og FF på blått. Da får vi en lyseblå farge. Så det er ikke alltid så lett å forutsi hva slags farge du får med de her fargekodene. Så derfor så er det egne nettsider der du kan gå inn og så finne fargene som stemmer med en bestemt kode. Eller et bestemt sånn navn som brukes på fargekodene. Det skal vi se på i neste video.